For å se relevansen på hvordan oppgavene typisk blir laget. Og her er en oppgave som har noe med innføring i supply chain management, og det er sikkert mange av dere som skal ha det faget. Ikke sikker på om dere skal ha det nå i høst, eller om dere skal ha det til våren. Det er jeg ikke helt sikker på faktisk. SCM 200. Og det brukes både i SCM 200 og i operasjonsanalyse. Hvis du skal gjøre bestilling av kostnader, altså for det koster jo å kjøpe inn på lager, og det koster å ha vare på lager. Og det er også forbundet med ordrekostnader og gjøre innkjøp. Altså hvis du gjør veldig mange små innkjøp, så koster jo det penger. I stedet for å gjøre et stort innkjøp, så koster det mindre når det gjelder ordrekostnader. Og sånne ting skal dere lære mye mer av i andre fag. Og da ser du blant annet på sånne kostnadsfunksjoner. TC står for total cost, som funksjon av kvantum Q, altså hvor mye eller lite du bestiller. Så dette er en oppgave vi skal regne på senere i høst. Og dere skal vise den formelen der, og vise den såkalte EOQ-formelen, som er kjempekjent, som dere skal lære om i det faget der, enten nå i høst eller til våren. Så vi lager altså oppgaver i matematikk som er relevant for de fagene dere skal ha, eller har allerede nå i høst. Og så tar vi spesifikke eksempel da. Faktisk henter fra Langstein båtbyggeri, og det er helt reelt, som må kjøpe inn store stålplater for at de skal lage sånne supply ship som dette der. Og da må de kjøpe inn store mengder med stålplater for å lage seg båtene her nå. Og da er spørsmålet, skal vi kjøpe inn i så mange små bolker, eller skal vi gjøre et gigantinnkjøp? Eller skal vi dele det opp i litt mindre kjøp, for vi binder jo kapital. Vi må ha lagerplass. Hvis vi kjøper alt med en gang, så må vi ha et sted å lagre det, og det koster penger. Og dette er en balansegang. Og dette skal vi da regne på. Og dette er altså logistikk, altså. På, jeg skal til å si, ganske bra nivå. Og vi skal gjøre matematikken rundt dette, og forstå matematikken, hva det betyr i det virkelige liv, og hva det betyr i en logistikkverden. Slik at det vi gjør i det kurset her denne uka, det virker veldig sånn, ja, matematisk, for det er jo matematikk, men altså veldig sånn tørt og kjedelig. Men i neste omgang, som allerede er om to uker, da trenger vi alt vi har lært for å faktisk kunne finne ut det optimale ordrekvantumet som vi er nødt til å bestille for å minimere kostnaden når vi skal bygge et sånt supply ship. Så det her sier, bare for å stå litt av motivasjonen, hvorfor vi gjør det litt tørre, kjedelige vi holder på med nå, for det blir mye artigere når vi får begynne å gjøre skikkelige oppgaver, skal jeg ta seg, allerede om to uker. Og så, det var logistikerne av dere, og i tillegg for dere som er for eksempel økonomer, dere skal også ha et fag som heter makroøkonomi, og der lærer du, det er altså, og der skal du lære om noe som heter generalbudsjettligninger. Og generalbudsjettligninger, den ser sånn ut, og den sier bare det enkelte at tilgang på goder og forbruk på goder, de må være lik når vi er i en balansesituasjon, når vi har like vekt. Og det har vi stort sett i verden. Og da gjelder den ligningen her, da liksom vanlig norsk kan oversettes til matematikk her nå. Og så kan vi regne. Så kan vi regne på dette her. Og da trenger vi faktisk alle de regnereglene vi lærte om i forrige time, og som vi skal lære om denne uka her. Det trenger vi for å komme dit. Slik at det er motivasjonen vår, at vi kommer ganske snart dit, selv om det tekniske, algebraiske, er noen som husker hva algebra var? Regler for operasjoner og relasjoner. Det er algebra, og det er det vi holder på med nå.
Og den må vi kunne for at vi i neste omgang skal greie å løse generalbudsjettligninga I makroøkonomi, for at vi skulle kunne løse EOQ-formelen I logistikk og finne det optimale ordrekvantrum, så Langstein slipp I Tomrefjorden bestille inn det riktige antall stålplater til supply-skipa for å minimere kostnaden. Alt dette og mer til skal vi gjøre nå utover høsten, og for å komme dit så må vi gjennom den der lille uka som vi inne I nå, for da gjør oss I stand til å kunne håndtere sånne store, relativt komplekse problem som det her Ok. Da går vi tilbake til kvadratrøtter, eller går tilbake til kompendien på side 21, og det dreier seg om kvadratrøtter. En, fire, kvadratrot, side 21 I kompendiet. Og der skal vi bare referere til definisjonen her, som litt teknisk, skal vi ikke gjøre så mye ut av, men en kvadratrot per definisjon av et tall, det det positive tallet, som slik at hvis du opphøyer det andre, så får du tilbake tallet. Veldig teknisk og umulig å forstå, derfor så la oss heller se på noen eksempler. Kvadratrot av 9. Dere enige I at kvadrat at 9, hvis vi klarer det litt her. La oss klarer det litt på siden. At 9 det jo samme som 3 ganger 3. Enige? Og det tre oppøyd I. Det liksom regel 1. Regel 2. Noen som vet hva kvadratrota egentlig Det et eller annet tall opphøyd I en eller annen eksponent. Det faktisk en halv. Så det her betyr at kvadratrota bare en ekstremt fancy måte å skrive opphøyd I en halv på. Det samme tingen. Så skal vi ta og skrive det, for det jeg tror vi får plass til altså på side 21. Her det mye plass på side 21. Da skriver vi det her med ord. Kvadratrota lik lik det samme som pam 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 opphøyd I en halv. Litt usikker på om det her akkurat kommer utenfor kamera. Derfor så må jeg viske litt. Det samme som opphøyd I en halv. Ta og skriv det inn på side 21, for dette skal vi bruke veldig mange ganger. Og grunnen til det her at opphøyd I en halv det brukes så ofte at vi har lyst å dedikere et eget tegn til et grunntall som har en eksponent som en halv. Det så vanlig å bruke at vi har lyst til å dedikere et eget tegn til det, et eget symbol. Og det symbolet har matematikeren bestemt seg for at det ser sånn ut. Og det kaller vi en kvadratrot. Kvadratrotstegn kan vi skrive. Kvadratrot. Rotstegn. Og det ser sånn ut. Men som sagt, det ingenting annet enn en overfancy måte
och skriva detta här på. Det var ikke så ille forrige timen. Ok, vi prøver. Da blir det tre oppe i de andre. Det kjøper dere at 9 er tre oppe i de andre. Men så bruker vi at kvadratrota, det er bare en fancy måte å skrive oppe i en halv på. Ja, men hva er dette da? Hvordan regel skal vi bruke nå? Hvordan regel foreslår dere at vi bruker? 21, ja. Det helt rett. Og da blir det her samme som 3 oppøyd i 2 gange en halv. Og den toeren der, den jo egentlig den øverste etasjen. Når det ikke står noe annet, så den i øverste etasjen. Så da skal den opp til toeren der nå. 3 oppøyd i 2 delt på 2. Og det samme som 3 oppøyd i 1. Og det bare 3. Som sagt, 3, nei 9, det er samme som 3 i andre. Det har vi her. At den tingen der, og den tingen der, den lik. Kvadratrota, det er ingenting annet enn en fancy måte, en overdrevet hipp måte, å skrive opphøyd i en halv på. Og da bruker vi vanlige potensregler, og får 3. Ok, la oss ta, men det er ikke alle som tall som blir så fin som dette der. Så det vi kan gjøre her, kan vi bruke kalkis. Det 2,236 prikk, prikk, prikk. Oppe i de andre. Der måtte jeg bruke kalkis på da. Så den overgangen der, det kalkis. Dette sånn som ikke tar i hodet. Oi, sant. Dette noe som ikke tar i hodet, altså. Så hvis dere har kalkis, ta kvadratrot av 5 og sjekk at jeg har gjort rett. Er det riktig? Stemmer det? Bra. Så det betyr at da tar jeg det tallet der, oppe i de andre, men oppe i de andre, og opphøyd i halv, det på en måte utligning for andre. For dette blir akkurat en ener. Slik at da kan vi bare si at det tallet der, 2,236. Hvis dere tar 2 og 2,36, så opphøyer det i andre, hva får dere da? 2,236. Og oppe i de andre, hva får dere da? 4,999. Ja, 4,999, det fordi at dere har ikke tatt med nok decimaler. Det bare derfor. Bra. Det kvadratrot. Så vi kan da skrive noen regler for kvadratrøteren, akkurat den som vi har gjort før. Og de står her. Og da går det på side 22. Regneregler, regneregler, side 22. Og da har vi at kvadratrota av A, det det samme som. Skal jeg forklare dere en liten ting, en liten god huskeregel i forbindelse med kvadratrot?
På den lille balkongen her så står det en usynlig toer. Så hvis dere vil, så kan dere skrive en toer her. Med det så mener vi at det her er det samme som A opphøyd i en del på to. For vi skal senere generalisere dette her. Det skal vi ikke se på i det forkurset her. Jo, det skal vi. Litt senere. Så da venter litt med det. Så det betyr at hvis vi tar A, kvadratrot av A, og opphøyer det i andre, hva får vi da? Får vi 1? Nei, det får vi ikke. Da får vi bare A. Skal vi forklare hvorfor? Forklaring. Da kan vi regne oss frem til det her, så er vi helt sikre. Kvadratrota av A i andre. Hva er kvadratrota for noe egentlig? Det er opphøyd i en halv. Kvadratrot er jo bare opphøyd i en halv. Så det her er jo samme som A opphøyd i en halv. Nei, det var så stygt skrevet at det var mulig å forstå. A opphøyd i en halv. Og så må vi ikke glemme denne. Den må vi ha med oss. Men som sagt, denne karen her og denne karen her, de er like. Er dere enige i det? Enige? Det er bare å sette A inni her om du vil. Fordi at A, kvadratrot av A, er bare en fancy måte å skrive opphøyd i en halv på. Men opphøyd i en halv, opphøyd i to, hva blir det? A opphøyd i en halv gange to. Hva er en halv gange to? Det er 1. A i første, hva er det? Det er bare A. Neste regel, kvadratrot av Arne gange Bjørnar. Nå skriver jeg bare resultatet og skal forklare det etterpå. Det er kvadratrot av Arne gange kvadratrot av Bjørnar. Skal vi forklare det? A gange B kvadratrota. Nesten alltid så skriver vi bare at kvadratrota er det samme opphøyd i en halv. Få vekk noen kvadratrota, det var en sånn overhipp måte å skrive kvadratrota på. Så bare prøv å kvitte dere med sånne kvadratrota og skrive en halv i stedet for, det er mye bedre. Så hva gjør vi da? Men vi har jo lært regnereglene for dette her tidligere. Det lærte vi i det kapitlet her. Som sier at hvis du har Arne gange Bjørnar oppe i Nils, så er det samme som... Riktig, det er A oppe i Nils, eller en halv A her, gange B oppe i samme tingen. Right? I henhold til ligning 22, stemmer det? Ok, og hvis vi går tilbake til den der overhippe måten man skriver kvadratrot på, da, for det kan vi jo gjøre, så er jo en halv det samme som kvadratrot, og en halv som kvadratrot.
Hva er hemmeligheten og hva er konklusjonen til dette her? Jo, det er bare den omskrivningen her hjelper oss så vanvittig ofte. Hvis vi bare får vekk denne knølete måten å skrive kvadratrot på, og skriver det heller på en normal måte, så løser det alle problem. Få vekk kvadratrota, skriv det på den måten her i stedet for, og da kan vi begynne å gjøre regninger på ting. Greit, så går vi på en siste. Håper vi får plass til det her da, så vidt. A delt på Bjørnar. Er noe så greie ved hjelp av stirremetoden og stirre den ligningen der i senk og se hva svaret er, og så skal vi etterpå regne og bekrefte at svaret er riktig. Bare stirre det i senk altså. En så greie å bruke stirremetoden og bare nystirre på dette her. Skal vi begrunne hvorfor verden er sånn som det her, og ta kvadratrot av en brøkk? Er det samme som å ta kvadratrot av den ene tingen, delt på kvadratrot av den andre? Skal vi bevise det her? Hva er første steg? Jeg hørte ikke det, jeg tror det var rett. Omgjøre. Omgjøre, ja, helt rett. Og hva vil du omgjøre det til? Til potens, en halv i stedet for. Bra, det er helt rett, 100% rett. Hva skjer nå? Hvordan regneregel vil dere bruke? 23, ja, det er helt rett. Og så, nå da? Nei. Ja, vi bare går tilbake igjen til det irriterende kvadratrottegnet. Det overhippe kvadratrottegnet går vi tilbake til nå. Vi kunne egentlig ha stoppet der, og det egentlig rett. Bare at det matematikeren bestemte for at nei, vi bruker kvadratrot, for vi synes det så kult. Så det vi gjør, først så går vi den ene veien, derifra til dit, og så går vi derifra tilbake igjen etterpå. Så vi går frem og tilbake, altså vi starter her, og så går vi inn i denne verden, og gjør regningene våre, og så går vi tilbake igjen til en kvadratrotverden. Så hvis vi ser det her er som generell teknikk, altså i forbindelse med kvadratroter og potenser generelt. Og i hvert fall hvis du har en generalisering av kvadratroter, er det at du starter i kvadratrotverden, og så gjør du, og så går du da den veien, hvis vi kaller den veien her da, sånn. Sånn, og nå er det i potensverden. Og her er kvadratrotverden, den er rød. Kvadratrotverden. Så her... Jeg vet ikke om dere forstår det, men her er kvadratrotverden, og så går vi den veien, og her er vi potensverden. Og i denne verden er saker og ting mye enklere å regne på. Og så regner vi, og så går vi helt til slutt tilbake igjen til kvadratrotverden, etter at vi har gjort regninga. La oss ta noen eksempel, for det her blir veldig teoretisk. Jo. Nei da, vi trenger ikke holde på med dette hver gang. Å ta kvadratrot av 36, det vet alle er 6.
Men verden ikke så enkel bestandig at du greier å stirre deg i seng, og så ser du hva det. Så en del ganger må du regne på en del ting når ting blir litt mer komplisert enn du sier, og da er metoden her måten å komme i mål på. Men hvis du ser det med det blotte øyet og bruker stirremetoden, så er det ok. Men det som er bra da, at dere gjør det på måten her, er at den dagen det blir litt vanskeligere og det er litt kompliserte matematiske uttrykk, da greier du ikke å stirre det i seng lenger, da må vi tilbake til pers. Men det er et godt spørsmål. Men la oss ta et eksempel, eller to. For det her ble så teoretisk og generelt at jeg tror vi skal ta og... Det er greit at vi skal ut det her. Ja, jeg tror vi finner på video for dem som ikke har skrevet ned. Ok, da går vi på eksempel på side 22. Eksempel. Kvadratrot av 9 ganger 16. Kvadratrot av 9 ganger 16, det er kvadratrot av det ene ganger kvadratrot av det andre. Og hvis vi nå bare finner frem til kvadratrotreglene. Så det her, samme som, hvordan regel skal vi bruke? Ja, eller ligning 40. Bra, det er kvadratrot av 9 ganger kvadratrot av 16, og det er samme som 3 ganger 4, og det er samme som 12. Kvadratrot av 9 delt på 16. Hva er det for noe? Hvordan regel skal vi bruke? 41, ja. Og det er da kvadratrot av den ene ganger kvadratrot av den andre. Hva skal stå her? Og her? Ja. Og det her er 3/4. Er det noen som vet hva det her er i desimaltall? 0,75. Ja, det er samme som 0,75. Det er helt rett. Så en liten generalisering av det her med kvadratrøtter. Tror vi får din her generalisering. Skal vi se. Vi sa jo det at kvadratrota er det samme som en halv. Og legg merke til en ting. Det er fordi at det står egentlig en usynlig toer her. Og det er den samme som den toeren her. Men vi behøver ikke å være en toer her. Men hvis det ikke står noe, så betyr det en toer. Men det kan for eksempel være at vi har 3. kvadratrota av et tall. Da betyr det opphøyde, hva tror dere? Nei. En tredjedel. For den treeren der er samme som den treeren der. Enig? Så den og den hører sammen. Og det her kan dere få lov å bruke kalkisen på, og da får dere et tall, og det kan alle gjøre her og nå. 7 opphøyd i en tredjedel. Da får vi et tall, og det er sånn du ikke greier å ta i hodet. Det er kalkisarbeid. Ja, han har også fått svaret 2, ja. Kanskje, og det er det samme som 3, 2, 3, 6. Kanskje, tenk på om hva er det i brøk? 2, 3, 6, 7 halve? Nei.
Hva, jeg greier ikke å ta det. Sånn. Så det er kalkesarbeid. Er det rett? Er det ikke rett? Nei, det er det selvfølgelig ikke. Det tar jeg selvfølgelig feil. Hva er svaret? Hva er svaret? 7 oppe til en tredjedel? 1,9. Der har vi det. Ok. Jeg har lyst til at dere skal ta det tallet der. 1,91 2,9 3,11. Og opphør det i tredje. Hva får dere da? Opphøyd i tredje. Da får du... Hvor mange nier da? Hvor mange nier da er det? 6, ja. 1, 2, 3. Prikk. Så det betyr at tredje kvadratrot av et tall, det er det tallet du må opphøyde i tredje for å få tilbake tallet 7. Det er veldig komplisert måte å si ting på, men bunnlinja er som regel i kvadratrøtter, men ikke alltid. Som regel så er det kalkesarbeid, men når vi skal regne på kvadratrøtter, så bruker vi bare en omskrivning her. Og det gjør jobben i nesten alle sammenhenger, i hvert fall i våre sammenhenger. Ok. Og da tar vi bare noen generelle regler her nå, som vi ikke tenkte å skrive opp på tavla. Men hvis du bare ser på da, på side 23, hvis alle slår opp på side 23. Så ser vi det her. Her er det n-te kvadratroten. Når det står en Nils på balkongen, så betyr det at da skal han 1 over Nils opp i eksponenten. Og vi ser at her, når vi tar en Nils på balkongen, og så en Nils utenfor, så slår de hverandre ihjel på en måte. For du får Nils del på Nils, og det er alltid 1. Og dette her, A oppe til en brøkk, det er jo det samme som 1 over Nils delt på opphøyd i Marius. Men 1 over Nils, det er jo det samme som kvadratrota. Altså den Nils-te kvadratrota av A. Så alt vi har sagt i forbindelse med kvadratrøtter, kan egentlig bare oppsummeres i dette her. At skriv om fra kvadratrotverden til potensverden, skriv om til potensverden, for der er det mye enklere å jobbe, og så gjør vi regningen der, og så går vi tilbake igjen til gamle verden etterpå, hvis det er nødvendig. Men kom oss hit til denne verden, for der er det mye enklere å gjøre regningen. Ja, og så har vi noen eksempel her på kvadratrøtter. Og så er det ett eksempel jeg har lyst til å ta, for det vil jeg spandere de siste 7 minutter på. Og så vet vi at det er en pizza som venter på oss etter hvert. Men det siste eksempelet jeg vil ta i dag, fordi at det er et eksempel som viser at det her har faktisk en nyttig verdi, og i dette
konkrete eksempler så dreier det seg om økonomi og noe som heter renteformel. Det noen av dere som har hørt om renteformel? Opp med en hand. Renteformel? Ingen har hørt om renteformel. Om dere har lån i banken regner jeg med, så dere betaler rente. La oss se på det her, og alle kan gå på side 25 i kompendiet. Og side 25 i kompendiet, det hentet fra bedriftsøkonomi 2, bøk 300. Og hvor mange det som økonomer her opp med han? Høgt opp til forslag. Ja, det ganske mange av dere. Så det her relevant for både økonomer, men også logistikere. Så hvis vi går da på side 25, så tar vi et eksempel. Kapitalen K0 er lik 100.000. Plasseres i en bank i år 0, ja, og renten R, hvilken rente R må banken gi da, for at du etter 4 år skal få 125.000? Og da kaller det kapital 4, 125.000 kroner. Og hva er da renta? Vi skal finne renta. Så hvis du setter inn 100.000 i banken i dag, og så, la du forrente seg i 4 år og renta den samme, og da får du etter 4 år 125.000. Hvis det tilfelle, da skal vi spørre spørsmålet, hvilken rente har du da fått av banken hvis du får 125.000 i løpet av de 4 årene? Altså du får 25.000 i rente da. Hvordan rente har da banken gitt det dersom du får 125.000 etter 4 år? Så da, i løpet av de 4 årene, så har du fått 25.000 i rente. Og da skal vi spørre spørsmålet. Hvilken rentefot har banken gitt det hvis dette er sluttresultatet? Da er noe satt renteformel. Og den skal vi utlede senere i det kurset her, i detalj. Så om dere ikke forstår renteformelen nå, eller har hørt om den, så ikke få panikk. Vi skal lære om det senere i høst. Men nå bare skriver vi den opp, som skriver det at K i Nils er lik K0 1 pluss rente opphøyd i Nils. Det her er renteformelen, og den er bare... vi skal lære om denne senere. Vi skal lære om denne senere. Ok. Og den der, den har vi. Og den der kjenner vi. Og den der kjenner vi, og det er bare renta R som er ukjent. Men sa du K opphøyd i N? Spørsmålet er om K er opphøyd i Nils. Den som aller første K opphøyd i N. Ja, det er et godt spørsmål. Veldig godt spørsmål. Så regner man at det er opphøyd. Ja. KN betyr bare at det er det samme som her da. Vi bare kaller subscript under, det er sånn vi bruker å dedikere til vår egen notasjon. For at de kaller det K, det har ingenting med eksponenten å gjøre, for at hvis det oppe, så betyr det noe helt annet. Men når det står nede, da bruker vi til vårt egen, vi kan skrive et ord her opp hvis vi vil. Men det er bare for egen forståelse. Og K0, det er på en måte år 0. År 0, altså det er når vi setter inn penger. Så starter vi nå, starter vi tida. Og etter 4 år, og etter 4 år så har våre 100.000 vokst til 125.000 i løpet av 4 år. Og gitt at det er et faktum, hvordan rentefot, hvor god eller dårlig rente har da banken gitt oss de 4 årene? Det er spørsmålet. Så det vi må gjøre her, vi må løse ut den der alene. Vi må finne et uttrykk for R og få den for seg selv. For der er en ligning. Og vi må løse det for å finne R alene.
må løse for å finne R alene. Ok, da prøver vi. Kn lik K0 på 1 pluss R opphøyd i NT. Ok, men de prøver å få bort, og tar de og deler på K0 på begge sider. Det er lov. Hvis de har en ligning, 7 lik 7, en sånn triviell ligning, og hvis de deler den på 3, hva må man gjøre på andre siden der da? Må jeg også dele på 3. Så hvis de gjør en operasjon på ene siden, så må jeg gjøre den andre operasjonen på andre siden. Men her har jeg lyst til å dele på K0. Og hvorfor er det lurt? Det er derfor. Hva vi kaller det? Kansellering, ja. For å stryke den mot den. Og da står vi igjen med K Nils delt på K0 er lik 1 pluss R opphøyd i Nils. Enig? Så kommer neste steg. Kjøper dere følgende, altså hvis det var en ligning 7 er lik 7. Hvis de opphøyer den ligningen der i en fjerdedel, hva må jeg da gjøre på høyre side? Da må jeg gjøre det samme på andre siden. Da må jeg også opphøye den i en fjerdedel. Med andre ord, alltid. Det jeg gjør på ene siden av ligningen, må jeg også gjøre på den andre. Altid. Altså, dette sier jeg en gang til, for det er så viktig. Den operasjonen jeg gjør på ene siden av ligningen, det må jeg også gjøre på den andre siden av ligningen. Altid. Men nå kommer noe vanvittig kult. Nå tar jeg og opphøyer hele venstre siden i 1 over Nils. Og så tar jeg også hele høyre siden. Hva man gjør der da? Det samme. 1 over Nils. Ja. Så her du. Og nå må vi bruke potensreglene våre. For da har vi noe lært om. La oss ta venstre siden, den kan vi ikke gjøre noe med, så den bare blir det den blir. Den blir. K av Nils på K0 opphøyd i 1 over Nils. Og hva blir ta? Blir gange, ja. Så det blir Nils gange 1 over Nils. Hva det blir? Ja. Det blir Nils over Nils. Så det her blir 1 pluss R opphøyd i Nils over Nils. For den på en måte går opp dit. Og hva er Nils over Nils? Ja. Trenger vi å skrive noe ener da? Er det noe vits? Nei. Og når vi ikke har noe ener der, trenger vi parentesene da? Nei. Så bare flytter vi den der over på andre siden. Hva må vi gjøre da? Da må vi flytte tegnet, ja. Helt rett. Og da får vi at K i Nils K0 opphøyd i 1 over N minus 1 er like R. Right? Og da gjør vi bare siste steg da. Nå bare flytter jeg over på andre siden da, slik at jeg får R alene på andre siden. Det er Kn delt på K0 opphøyd i 1 over N
minus 1. Og så kan vi sette inn tall. Hva er K-en? Nå setter vi inn tallene. 125.000 delt på 100.000 opphøyd i, hva var n? Mange år var det? 4 minus 1. Det er også kalkis. Det første vi gjør da, er å ta 125.000 delt på 100.000. Det er også det å ta det i hodet uten å bruke kalkis. Er det noe som greier å ta i hodet? Er dere enige at 125.000 delt på 100.000? Så det vi kan gjøre, det her er samme som 1,25 opphøydig, og hva er 1 delt på 4? 2,25. Nå kommer kalkisen. 1,25 opphøyd i 0,25. Hva blir det? 1,05 minus 1. Altså du får da 1,05 og så 5,7 og så NT minus 1. Hva blir det? 5,7% rente har banken gitt det. Er det en god rente? I dagens målestokk, er det en god rente? Jeg tror det er en bra rente i dag. Da har du en god bank. Da har du en god bank. Ok, vi tar oss en kvarters pause, og så er det siste time før det er på Valhall.